Og vi går live. Ok, da det klart for ny treningsøkt. Fredag, straks påske. Alle sammen kan få ta litt for påske, og så er det lov å kose seg litt mer i påske. Og i dag så har vi med en gjest. Hei! Så i dag er jeg med, og hun har jo vært med og satt opp, eller hun har egentlig satt opp alle de tidligere øktene. Og i dag har jeg fått vært med og bidratt litt rann, men så dere må sky på hun at det så hardt. Og i dag skal vi også kjøre litt hardt. Så vi skal pusse litt, så skal vi kjøre litt forskjellig. Men, som vi har gjort den siste to gangene, så skal vi starte med oppvarming. Og de kjører akkurat samme som serier. Og så kan vi forklare hoveddøkene etter vi har varmet opp litt rann. Og folkens, i dag går jeg litt til pøse, så det bare å bite seg fast. Så vi starter med oppvarming. Tre runder med 5 burpees, 5 push-ups, 5 knæbøy og 10 sit-ups. Så da starter vi med 5 burpees, tror jeg. Og da er det bare å... Det er noen som spør hvor lang økta er. 30 minutter, akkurat. Ja, cirka 30 minutter. Ja, det er ganske mye for 30 minutter. Så det er egentlig på start. Vi kjører 5 burpees, og vi setter i gang. Det blir tungt, altså. Du gjør det så fort. Jeg tror vi kan gjøre det, det blir tungt av litt. En til. Jeg vet ikke at det er tungt. En til. 5 burpees. 1, 2, 3, 4, 5. Så er det 5 knæbøy. 2, 3, 4, 5. Så er det 10 sit-ups. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Kan du flyre av dem da? Ikke meg. Og så 5 burpees igjen. Jumping squats, som jeg som følger. Det er jumping squats. Og
så skal vi kjøre 30 sekunder plank, altså planke. Den ene på andre alle. Så da skal vi stå sånn her. Så det som er poenget nå, er at de to øvelsene skal vi kjøre 30 sekunder, da hvor vi gjør jumping squats. Neste 30 sekunder skal vi stå og hvile i planken. Så det er poenget. Så nå skal vi kjøre tre forskjellige serier, tre runder hver, og så skal vi ha litt pause. Så det vil si at nå er det ingen pause de neste 9 minutter. Så det er viktig å få med seg. Etter når vi har tatt planke på nummer 3, så skal vi kjøre 30 sekunder med push-ups. Det har alle sammen kjørt. Før vi skal kjøre 30 sekunder i Superman, som vi kaller den. Da skal vi bare ligge sånn her. Så det her er jo egentlig pausen. Den skal vi gjøre 3 ganger. Og så skal vi kjøre 30 sekunder med burpees, som alle som har kjørt. Og i pausen på burpeesen, så bare stille seg inntil en vegg, og stå i 90 grader i 30 sekunder. Og så skal vi ha et minutt pause. Så da er det... Nå er det ganske harde minutt, men jeg tror alle sammen får det til. Det viktigste nå er at alle sammen skjønner oppgaven, det vi skal gjøre. Og det håper jeg at jeg får klart godt nok. Hvis ikke, så er det bare å henge med. Det forklarer jeg etterpå. Så, med andre ord, 3 ganger, 2 øvelser, 3 ganger. Ja. Det blir forklaringen. Ok, da er du nødt til å starte klokka der. Og da må dere skifte når dere har gått 30 sekunder, for da skal vi lyfte fra jumping squats og over til planken. Ok. Skal jeg pause nå? Nei, du skal langt gå, så skal du skifte hver halve minutt. Ok. Ok? Da sier vi bare klar, ferdig og gå. Nei, det gjør ikke start. Start. En. Hva gjør du da? 20 da. Det er ikke sånn at det blir så stil. Jeg tror ikke det gjør litt. Fordi det går jo langt inn, eller? Sitt man med hånden da? Ja. Da er det rett over klokken. Det skal dere inn nå. Dette er jo hvileøvelsen. Så vi har et halv minutt hvile, egentlig. Vi har forskjellige definisjoner på hvile. Men hvis det er for tungt, så er det tøndekøy, det er bare å gå med på knæren, sånn her. Sånn her. Så, har dere si hvordan dere har tøndt på nå? 5. 4. Ja. Ok, rett opp i jumping squats, ja. Må si hvordan dere har tøndt på tøndt på tøndt. Ja. Og er det noe varme? Det var bra. Jeg gjorde ikke hvordan min greier om så der, da. Du bruker jo skimme spåsen der. Ja, det var mye som bort nå. Ja. Så skal vi gjøre en gang til. Så skal vi gå til neste øvelse. Da er det 2 nye øvelser som du gjør 3 ganger. 3, 2, 1. Ja. Kjønn litt godt. Da er vi sånn på hele tiden. Jeg synes jeg er redd av sur, ja. Ja. I bena. Har du lengt det? Ja, 10 sekunder. Ikke da. Ja, vi kjører på folkens. Vi er litt mer i gang. Ja, 5, 4, 3, 2,
Det er push-ups. Si fra når du har tatt med denne. Ja. Ta med den, bare sitt den på. Ikke gi deg! Var det ferdig? Nei, du er supermann! Men neste nå er burpees, folkens! Rett og slett burpees! Og hvile i 90 grader inntil en vegg! Har vi ikke vegg, så jeg bare sitter i 90 grader! Det er veldig verre da! Problemet er at den farget meg gjennom fuktskala og svitten min! Ja. Nei, først vil jeg se deg syke saken på den. Pernille, gjør det fortere enn jeg, Anders. Pernille, kjenner jeg seg, Anders. Folkens! Han bare går med meg. Ville så gi masse. 10 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Ja. Ås! Ikke helt 90 grader, det er mer sånn 100. Nei, det er 90 grader som får det. 5. Det er prosent. 2, 1, 1. Ja.
Johannes! Pernille er ikke berørt. Ja, det. 10, 9, og det. 5. Kødde meg, jeg er så dårlig. 2, 1, 1. Nå er det bare å se et minutt for deg. Men nå? Herregud, du er så stille, du sitter oppå. Mest øvelse er jumping. Lungs, right. Så den er sånn her, for den lører jeg rett nå. Nå skal vi ha right først. Ja. Da er det sånn her. Ja. Så det er ikke pauseøvelsen. Pauseøvelsen er nemlig som følger da. Bare sitt sånn. Jeg må spare meg litt da, dere skjønner. Og så, neste øvelse er jo da, eller etter vi har gjort den tre ganger. Som alle skjønner, så skal vi da ta venstre fot. Akkurat sånn her. Åh, mye av mye i benene, men... Dere kjører dem 10 sekunder. Ja. Og siste, neste da, det er start plank. Og så skal vi bare stå sånn her i liv. Ja. 5, 4, 3, 2, 1. Ja. Så glad jeg ikke er meg. Hva er det din da? Du har tungt å holde på den nå, det. Ja, jeg er definitivt i følelse. Det er hvertfall en stund. Den har du søkt og solgt. Det er så greit. Det er ikke en gang ut i øfta. Har jeg noe til? Matte. 10 sek. Det som er deilig, det er å snakke påske da, folkens. 5, 4, 3, 2, 1, 4. Right. Skulle oss inn med kjemmeutdannet, men det er ikke noe. Herregud, lår mitt. Herregud. Det er... Hvorfor skal du ha den? Hvorfor skal du ha den? Hvorfor skal du ha den?
Nå er sidetanket. For Jens, bare å stille seg sånn. Vi skal stå på samme sida. Alle unna. Å, herregud. Skal du løfte foten opp, eller? Hvis dere synes det er lett, så kan dere løfte foten. Hvis dere synes det er tungt, så kan dere ta knærne ned. Som jeg har snart med. 5, 4, 3, 2, 1, 1. Åh, herregud, alle unge. Visste deg. Sorry for at du prater litt om riktig fokus, Thomas. Kanskje det måtte ikke noe gradviser da, nesten. Ja, hvordan er det? Lover deg litt. Hei, hei, hei. Takk skal du være med. Ja. Neste gang. Nei, det er så bra, faktisk. Nei, det er siste jeg kan. 5, 4, 3, 2, 1, 1. Samme side, sideplanke. Det er mange som sier at dette er lett, og sideplanke er ikke tungt i det hele tatt. Hva er det? Det er også lett at sideplanke kanskje ikke var tungt i det hele tatt. Gratulerer, så blir det godt trent. Ja. Nei, siste gang. Det er fordi som har gått i låret. Ja, ah, herlig. Bra jobba, folk. Jeg står igjen med masse hendt om. 3, 2, 1, 1. Ja, ah, så slutt. Det er siste gangen nå. Ja. Ja. Ok, det har du vist da. Har du jobbet 15 minutter? Ja. Nei. Ja. Hva da? Hva da? Skal vi slutte bare med det? Ja. Det er veldig. Jo, det er veldig. Ja, da er det en. Har du gjort det? 5, 4, 3, 1, 2. Og så, sideplanke. Da kan jeg si at det er neste øvelse. Da skal vi stå i planken. Så skal vi opp til push-up-stilling. Opp og ned. Opp og ned. Vi gjør ingen øvelse. Bare pausen. Så skal vi stå i sideplanken på andre siden. Med andre ord, den som ikke kjenner det nå. På sideplanke. Oi, jeg visste ikke. 3, 2, 1. Ok. Planke. Sånn. Nå skal vi gå opp. Åh. Åh, gud, jeg følte det var mulig nok. 5 sekunder. Åh, bra jobba. Og 5 sekunder. 1, 1, 3. Nå har jeg stilt seg på andre siden opp. Vi sitter på blokket. Dette går litt, det kjenner jeg. Jeg klarer det ikke. Du må to ganger til. Så er det ferdig. Det går 3 ganger inn her da. 5 sekunder. Visst det jo. Nå. Og 5 sekunder. 4, 3, 2, 1, 1. Det er noe mange til meg. Åh, jeg har blitt mange til meg. Nå har spart mange til meg. Slutt, Vignes. Skal dere mange til deg? Ja. Og den. 5, 4, 3, 2, 1, 1. Jeg skjønner det her. Det er noen som sier at det er den tyngste økta til nå. Ja, bra. Jeg er helt enig. Jeg beklager for gass, men det er sånn påsiden, det er viktig at vi tar inn. Vi vet alle at det kan bli litt mye godt i påsken. Hvordan er det nå? Ha det. 1, 9. Ok. Kom her, folkens. Jeg prøver så. Nå er siste gangen. Siste gangen min her. Fire, tre, to, en, en.
Skjer på deg selv da? Ja, nå klarer jeg så ikke. Hva det nå? Hva lenge er det? I syn. Ja. Du skal få være med å gjøre det neste gang. Hvordan er det klokka? Har vi en hei? Snart 10 sekunder. Snart 10 sekunder? I 10 sekunder nå. Her er det tyngre enn jeg tror. 5, 4, 3, 2, 1, 1. Mamma mia! 3 av seg, folkens. Det er deilig. Kjenner at det blir effekt. 2, 1. Vær så god, det er sitt. Beklager. Ja, det var min feil. Hvor mange øvelser er det igjen? Det her er tredje siste. Det siste? Tredje siste. Tredje siste, ja. Ja, da blir det litt mer enn tredje minutter. Vi hadde litt intro, ja. Så det er 30 sekunder, 30 minutter trening. Ja. Det er viktig, hele tall, ingen boka. Ja, takk, trening. Ok, jeg er ganske sikker på at noen får sitte og følge meg nå. Hva er en ting som kommer for? Jeg vet at du godt er da. Du trenger ikke gjøre det. Du burde vært med. Ja. Amen. Det er 5 sekunder igjen nå. Ok. 4, 3, 2, 1, 4. Neste øvelse. Heel touch. Da tar vi på her da. Sånn. Bra. Hæ? Jeg er glad til å bukse i dag, det er over. 5, 4, 3, 2, 1. Vær så god! Hvor ser jeg lyden? Hvem er det jeg klipper på? Ja, det lurer jeg på. Jeg vet ikke. Ok.
kunne kanskje du hadde kjøpt en nytt til iPhone. Ja, et stativ også. Jeg sier at du må gå frem, men det var godt for å vaksle på hos to og si. Dere har 15 sekunder igjen. Kom her, folkens! De sekundene går bare saktere og saktere, da. 10 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Ja. Og så? Siste øvelse, folkens. Skal vi ligge sånn her, og så skal beina mot nesa. Sånn. Jeg tror jeg snur meg litt, tar jeg smitt igjen. Gjør det. 4, 3, 2, 1, 1. Sånn der. Ja. Siste øvelse nå, så er påsk.